Kristoffer Løkberg, gratulerer med avansement i cupen først og fremst. Jo, tusen takk. Det smakte veldig godt. Nå er det liksom, er dette, har vi snudd den vonde trenden, eller hvordan er det? Nei, altså det blir jo fort den følelsen da. Dessverre så er det ikke automatikk i det at vi nå vinner på søndagen, men først og fremst så var jo det her en god prestasjon. Selv om det ikke er lett for alle å se det, så hadde jeg satt igjen med en feeling og kunne gått inn i garderoben om det hadde bekket motsatt vei på en kontring ekstremt, at herre her var et steg i riktig retning. Så det var fint. Lykke til da, Kristian. Jeg heier på, ok? Ja. Takk. Han heier på oss, det er bra. Ja, han er Kristian, en fin fyr. Sånne fightere unner jeg at de ja, i hvert fall hekter seg på og får til en spennende sesonginnslutning. Selv om jeg er mest opptatt av oss, da, så jeg var glad for at han backa opp også. Ja. Nei, men er det som du sier, at det, altså, nå har det vært vanskelig, og det har vært... det har gått trått. Er det liksom, har dere lært mye av det, og er det derfor dere vinner i dag, eller kan du si noe om det? Altså, det er jo mange som sier at du lærer mye når du taper, men du lærer enda mer når du vinner. Fordi at du lærer av tap og negative opplevelser. Det er vanskelig å få med seg en hel gruppe på det, uansett hvordan du vrir og vinner på det. Så vil det være negative tanker innad. Men når du topper en god prestasjon med et riktig resultat, så blir det mye lettere å sette seg ned i morgen og grev inn i prestasjonen, se på videobilder, hva er det som gjør at vi er gode i dag? Og blant annet, jeg tror mange som har sett oss og snakket om vår 3-5-2 har opplevd det som en 5-3-2. Og vi har vært veldig bevisst på at vi skal utvikle det til å bli en 3-5-2 og faktisk en offensiv formasjon, der vi er enda mer sjanseskapende enn vi har vært i 4-3-3. Vi tror at vi har typene til det. Vi tror at vi har masse å gå på med å få løftet wingbackene, og da har du to spisser og to underløpere som gjerne skal jage inn i boks der. Vi så mange flere av de fine bildene i dag, synes jeg, med gjennombrudd der, og så mangler vi siste lille på innlegget, passningen om du vil, og innløpene i boks da, så blir det, kan det bli veldig bra. Så hva kan du si til de som sitter på gjerdet for kampen på søndag? At det forstår jeg jo godt. Vi er ikke friskmeldt. Men jeg tror at de som kommer hit i resterende kampene skal få se et vikinglag som ikke har lagt seg ned for å dø. Et vikinglag som skal gå i strupen motstanderen, som skal gi alt i de spillesfasene med løse baller og sånn som vi liker å se her. Og gjennombrudssisi nok til å skape målsjanser. Det har vært jo en del av dem i dag, da, så vi ønsker å gjenskape mer av det. Ja, for det er jo litt, i hvert fall fra mitt ståsted, så er det kjekkere å vinne 1-0 litt ekstra omgang av dagen, sånn som vi vant bort mot HamKam og... Og det er jo jeg helt enig i, og det er jo vi helt enige om. Vi snakket mye etter Tromsø-kampen. Der diskuterte vi innad, hadde vi vært fornøyde om vi hadde grindet ut en 1-0-seier? Er det Viking? Vi var ikke helt sikre på det. Vi ønsker å finne tilbake til vår identitet, og identiteten vår er så uavhengig av formasjon. Det handler om å være arrig, aggressiv, press høyt så ofte som mulig. Og når vi vinner en banen, skal det helst gå fremover og ta med ubalanse. Hvis ikke, så skal vi bearbeide motstanderne og angripe med mye folk, så at det er vanskelig å ta oss ut. Og vi var ett steg nærmere i dag, men vi må være ærlige på at vi trenger de siste 5 kampene her nå også til å bygge videre på det. Det kommer til å gå litt sånn, men forhåpentligvis så kan vi alle enes om, da, om at Viking er på riktig retning igjen når vi er ferdig med sesongen, sånn at alle kan tro på oss da når vi går til en ny preseason. Og vi starter med Rosenborg hjemme her, da håper jeg også da det kommer mye folk. Sarpsborg. Ja, og så neste år da. Ja, sånn ja. Ja, neste år, den er jo ganske fin, og 12. mars der. Vi jobber jo med at folk skal faktisk ha trua på Viking anno 2023. Den tilliten må vi begynne å bygge opp nå, allerede på søndagen, men ut hele sesongen. Sånn at da er folk sulte for å se Vikingen og glede seg til en ny sesong. Det er våres store oppgave nå. Og helt til slutt, hvor mye lettere er det å restituere etter 90 minutter og seier enn, nei, ja takk, 120 minutter og seier enn hvis det hadde gått andre veien? Nei, det er noe med søvn og restitusjon. Det har blitt mye søvn etter du tappet 3-0 hjemme mot Lillestrøm, men nå går det an å legge seg på buta og drømme seg ut. Takk for tiden din, Kristoffer Løkberg.